Nytraktet filterkaffe er en sikker vinner. Begynn med å skylle filtret for en renere kaffesmak. Hell i friskt kaldt vann fra en egen beholder, så unngår du gamle kafferester. For en god og fyldig smak, bruk 6 strøkne måleskjer per liter vann. Rist filterholderen så kaffen fordeler seg jevnt. Slå på kaffetrakteren og vent på en god kopp kaffe.